Det er på mange måter noe forunderlig med det profetiske ord. For 70, 80, 90 år siden så var det en del predikanter, blant annet også her i vårt land, som talte mye ut fra det profetiske ord om Israel. Da var det ingen nyheter fra Israel eller fra Midtøsten i radio. Det var ingen store avisoppslag. Det var ikke noe tydelig og spesielt som talte for at Israel skulle få sitt land tilbake. Det virket ganske håpløst, helt umulig i manges øyne. Men det var altså noen som talte det profetiske ord, og som oppfattet det slik at det som Gud hadde sagt om Israel og landet, det var ment bokstavelig, og det skulle gå i oppfyllelse. Og i en del menigheter, i kirker, på bedehusene rundt omkring, så samlet det seg ofte en trofast flokk omkring denne forkynnelsen. Og det hjalp dem på en måte til å våke, for det som opptok dem aller mest, det var nemlig ikke at Israel skulle få sitt land tilbake, at jødene skulle vende tilbake til dette geografiske området i Midtøsten. Det var interessant nok, og det var de overbevist om ut fra Guds ord. Men det som var langt viktigere for dem, var at denne forkynnelsen varslet Jesu gjenkomst, og de fikk hjelp til å leve et våkent kristenliv. Og jeg har noen ganger tenkt, hvis det var slik den gangen, hvordan burde det da ikke være i dag for oss som Guds folk? Og før vi nå ber sammen om velsignelse over dette samværet, så minner jeg om et ord som står skrevet i Romerbrevet kapittel 9, og som lyder slik: «Sitt ord skal Herren utføre, og hastig fullbyrde på jorden.» Noen ganger er det slik som om Gud leder historien til et punkt da forholdene legges til rette, og det er som om profetordet rundt neste sving vil gå i nøyaktig oppfyllelse. Men så er det som om forholdene roer seg igjen, og det kan komme en kortere eller lengre periode, men det er som om Gud har gitt et varsel. Og så kommer det en ny situasjon, og når tiden er moden, så skjer mye hastig på kort tid når Gud griper inn. Himmelske Far, vi takker deg i Jesu navn for at vi som dine barn får komme til deg. Takk for at vi har adgang til deg, til nådens trone, til ditt elskende og omsorgsfulle faderhjerte. Takk Gud for at vi får komme slik som vi er og slik som vi har det, i Jesu Kristi dyrebare og hellige navn. Og takk Herre for at i dette navnet så har vi fått motta nåde til frelse, nåde til syndenes forlatelse. Takk Gud for at i Jesus Kristus så er vi rettferdige i dine øyne. Takk for Jesu Kristi dyre blod som renser oss fra øyeblikk til øyeblikk fra all synd. Og takk Herre for den fred og den trøst som vi eier i Jesu navn. Herre, nå ber vi om din velsignelse og nåde over dette samvær.
Håll alle urolige og forstyrrende tanker borte fra oss. Herre, gi meg nåde og visdom til å forkynne ditt ord rett, og gi enhver som nå er her under dette tak, nåde til å lytte, et åpent sinn og et mottagelig hjerte. Herre, mest av alt, så ber vi om at du må få røre ved oss. Vekk oss opp fra all åndelig søvn. Gi oss nåde, Jesus, til daglig å vente din nære gjenkomst. Takk for den bortrykkelse av din menighet som snart skal finne sted. Takk for det anskrik som skal lyde. En dag eller en natt, også over denne by. Takk for enhver bror og søster som da skal bli løftet opp, bort fra denne jord, ut av tidens trange ramme, til et møte med deg. Hva øyet ikke så, og øret ikke hørte, og hva ikke oppkom i noe menneskes hjerte, det har du, Gud og Fader, beredt for alle dem som elsker deg. Herre, gi oss et indre, lyttende troens øre. Bevar oss fra å bli oppskaket og redde av det som skjer i tiden. Bevar oss, Gud, i en hellig ro, i en indre trygghet i vårt forhold til deg. På forsoningens grunn, og i Jesu navn. Amen. Ja, egentlig så skulle jeg vel nå ha lest hele kapittel 7 i Daniels bok, men det skal jeg ikke gjøre, men jeg vil i alle fall lese de 8 første gåtefulle versene fra denne boken og fra dette kapitlet i Jesu navn. I Babels konge Belsasars første år hadde Daniel en drøm og så i sitt indre syner mens han lå på sitt leie. Siden skrev han drømmen opp og fortalte dens hovedinnhold. Således lød Daniels fortelling. Jeg hadde et syn om natten. Og i det syn så jeg hvorledes himmelens 4 vinder brøt frem over det store hav, og 4 store dyr steg opp av havet, og alle var de forskjellige fra hverandre. Det første var som en løve og hadde ørnevinger, og mens jeg så på det, ble dets vinger revet av, og det ble løftet fra jorden og reist på 2 føtter som et menneske, og det fikk et menneskehjerte. Så fikk jeg se et dyr til, det annet i rekken. Det var likt en bjørn, og reiste seg på den ene side. Det hadde 3 ribben i sitt gap mellom sine tenner, og det ble sagt til det, stå opp og et meget kjøtt. Deretter så jeg i mitt syn et annet dyr, som liknet en leopard. Det hadde 4 fuglevinger på ryggen, og hadde 4 hoder, og det fikk stort velde. Deretter fikk jeg i mine nattlige syner se et 4. dyr, fryktelig og forferdelig, og overmåte sterkt. Det hadde store tenner av jern, og åt og knuste, og det som ble til overs trådte det ned med sine føtter. Det var annerledes enn alle de første dyr, og hadde 10 horn. Jeg aktet nøye på hornene. Da fikk jeg se et annet lite horn, som skjøt opp mellom dem,
og tre av de første horn ble rykket opp for dets skyld. Og dette horn hadde øyne som menneskeøyne, og en munn som talte store ord. Amen. Har dyret i Johannes' åpenbaring noe med EU å gjøre? Er dette fantasi eller virkelighet? Noen mennesker i dag vil antagelig svare når de blir konfrontert med dette spørsmålet: «Jeg vet ikke engang hva du snakker om. Det er et språk jeg ikke har noe forhold til.» Andre vil kanskje si: «Skal vi nå på nytt få høre noe om dette merkelige som vi ikke kan ta inn i vårt sinn? Det er bare å forsøke å skape sensasjon.» Og det er tidligere blitt gjort en kobling mellom dyret i åpenbaringen og den pågående EU-debatt, noen ganger av ytterliggående og svermeriske predikanter, så du burde egentlig holde deg for god til å gå inn i et sånt tema, vil noen si. Jeg har ikke til hensikt å forsøke å skape sensasjon på noen måte. Og jeg erkjenner sammen med forhåpentligvis alle dere at det som har med EU å gjøre i den offentlige debatt er et meget komplisert og vanskelig spørsmål. Og jo mer vi lytter til ekspertene og hva de har å si, jo mer forvirret kan vi føle oss. Dette er ikke et EU-møte, og jeg skal ikke argumentere hverken for ja eller nei, men jeg har lyst til å forsøke å sette noe av det som jeg nå så vidt har berørt inn i en profetisk sammenheng i lys av Guds ord. Jeg har tidligere i denne serien ved flere anledninger sagt noen få ord om at kapittel 2 og kapittel 7 i profeten Daniels bok er parallellkapitler. Da kong Nebukadnesar hadde sin drøm, som vi leser om i kapittel 2, så var Daniel en ung mann, uerfaren på mange måter, men likevel utrustet av Gud med en klar tydningens gave. Og han tydet jo den drømmen som Nebukadnesar hadde hatt. Når vi kommer til kapittel 7, så er Daniel blitt en gammel mann, og han har opplevd mye i livet underveis, både med Gud og i sitt forhold til det babylonske riket. Nå har han selv en drøm, han ser et syn i sitt indre. Og det som er innholdet i det synet som Daniel hadde som en gammel mann, det er det samme innhold som Gud åpenbarte i den drømmen som kong Nebukadnesar hadde fått mange år tidligere. Både kapittel 2 og kapittel 7 handler om de såkalte fire verdensrikene. Og tre av disse er altså navngitt i Daniels bok, så dette har ingenting med tolkning å gjøre. Vi holder oss bare til skriftens egne ord. Og disse tre rikene er jo blitt historie.
i løpet av de århundrer som fulgte etter Daniels liv, så vokste disse rikene fram på den historiske arena. Så hva disse tre rikene angår, er profeti blitt historie. Det fjerde riket er ikke navngitt, men det kan ikke råde tvil om at vi her har med det romerske verdensimperium å gjøre. Og disse rikene er jo framstilt på forskjellige måter i kapittel 2 og i kapittel 7. Verdensrikene, slik de er skildret for oss i det andre kapitlet, er det hele sett fra et menneskelig synspunkt. Og da blir disse verdensrikene glitrende, mektige. Vi møter den menneskelige kultur i disse riker. Vi møter kunst, litteratur, vakker musikk, flott arkitektur. Vi møter seirende militære arméer. Alt dette som inngir respekt for hva menneskene klarer å få til, stråler oss i møte i kapittel 2. I kapittel 7 så er de samme rikene framstilt som grådige, brutale villdyr. Og dette er da de samme verdensriker sett, ikke fra et menneskelig, men fra et guddommelig synspunkt. Og vi aner maktbegjæret. Vi aner noe av hvordan denne verdens riker stadig vil underlegge seg andre folk og nasjoner. Vi øyner opprøret mot Gud. Vi ser noe av trangen til selv å ville herske. Guds ord forkastes. Og rikene som villdyr går i gjenstridighet sine egne veier. Verdens riker sees fra et menneskelig og fra et guddommelig synspunkt. Det fjerde riket som Daniel fikk se i sitt syn, var det dyret som tiltrakk seg hans største oppmerksomhet. Det første dyret var en løve, det er det babylonske riket. Det andre dyret var en bjørn, som symboliserer det medopersiske riket. Leoparden med fire vinger og fire hoder er det gresk-makedonske riket, grunnlagt av Alexander den store, som også i den profane historie blir framstilt som en verdenserobrer, bare drøye 30 år gammel, men som døde tidlig, og deretter ble hans rike delt mellom fire generaler. Det er de fire hoder. Så fulgte et skrekkdyr, og det er det romerske imperium. Og det var dette dyret som var det mektigste og det mest brutale. Og vi leser nå fremdeles fra Daniels bok kapittel 7 og vers 19. Det er Daniel som taler. Da ønsket jeg å få sikker opplysning om det fjerde dyr, som var annerledes enn alle de andre,
Det som var så fryktelig og hadde tenner av jern og klør av kobber, og som åt og knuste og trådte det som ble til overs ned med sine føtter. La meg bare i parentes få bemerke at det er noen som har hevdet at dette fjerde dyr ikke representerer Romerriket, men det syriske riket, som da var en del av det gresk-makedonske riket, som ble oppsplittet i fire deler. Det må være en feil tolkning. For det første, fordi det syriske riket, det gikk ikke plutselig under ved at stenen rammet det, for å bli i billedspråket fra kapittel 2. Og heller ikke var avslutningen preget av at menneskesønnen kom med himmelens skyer, slik det tales om i kapittel 7. Dessuten var det syriske riket et lite rike. Så det syriske riket dannet bare en avslutning av den periode som hadde sitt utgangspunkt i de erobringer som Alexander den store gjorde. Det fjerde skrekkdyret er Romerriket. Og Daniel ønsket å få dette klargjort enda mer. Og ikke bare dyret som sådan, men Daniel registrerte i den åpenbaring som han fikk at dette dyret hadde 10 horn. Og det kalte på Daniels reflekterende tanke. Og derfor står det videre slik skrevet, og nå leser jeg fra vers 24. Da ønsket jeg å få sikker opplysning om de 10 horn. Og hva de betyr. Og Gud sa at de 10 horn er 10 konger. Det er skriftens tolkning, så det er ikke nødvendig for oss å spekulere på hva de 10 horn betyr. Det sa Gud allerede klart og direkte til Daniel. Og da gjentar jeg enda en gang. I disse to kapitlene så har vi å gjøre både med historie og med profeti. For mye av dette hører jo historien til, samtidig som det her, og da ikke minst i forbindelse med det fjerde dyr og de 10 horn, finnes profeti. Og da skal vi i vår videre tankerekke følge linjen fra Daniels bok og fram til Johannes' åpenbaring. Da Daniel hadde sitt syn, så han for sitt indre øye det opprørte hav, og det blåste 4 vinder. Som regel blåser det jo vind fra en kant. Men her blåste det 4 vinder samtidig, så havet sto i kok.
Og opp av dette opprørte hav så Daniel de fire dyr komme. Og så tar vi i vår tanke et langt sprang gjennom hundreder av år fram til den mann som befant seg på den øde øy Patmos for Guds ords og Jesu vitnesbyrds skyld. Herrens apostel Johannes. Han hadde profetiske åpenbaringer om endetiden. Og nå leser vi fra Johannes' åpenbaring, Apokalypsen, i Det nye testamentet, kapittel 13. Og jeg sto på sanden ved havet, og jeg så et dyr stige opp av havet, som hadde 10 horn og 7 hoder, og på sine horn 10 kroner, og på sine hoder bespottelsesnavn. Og dyret som jeg så, var likt en leopard, og dets føtter som på en bjørn, og dets munn som en løvemunn. Og dragen ga det sin kraft og sin trone og stor makt. Her møter vi jo i ett bilde de samme fire dyrene som Daniel fikk se, og som er beskrevet for oss i kapittel 7 i profeten Daniels bok. Det er bare det at de ser dem i motsatt rekkefølge. Daniel, som levde og så dette synet ca. 550 år før Kristi fødsel, han skuer gjennom historien, og han ser den periode som Jesus kalte for hedningenes tider. Og han så først en løve og en bjørn og en leopard og et skrekkdyr. Apostelen Johannes, som var på Patmos, han blir i ånden rykket fram til endens tid. Det er jo slik Johannes' åpenbaring begynner i kapittel 1. Jeg var bortrykket i ånden på Herrens dag. Og Herrens dag er et uttrykk for den store trengsel, blant annet. Når Johannes taler om dyrene, så skuer han tilbake. Så han ser først skrekkdyret, deretter leoparden, deretter bjørnen, og til sist løven. Men for Johannes er alle disse dyrerikene samlet i ett rike. Det er som om den hedenske gudfientlige åndsmakt, som har levd i og behersket alle disse riker,
i endens tid samles som i et brennpunkt. Og i profetisk betydning så befinner vi oss i avslutningsfasen av det romerske imperium. Jeg minner igjennom at Romerriket ble aldri erobret. Det gikk i oppløsning. Og den profetiske ånd åpenbarte allerede for Daniel om dette fjerde riket, og sa det skal være et delt rike. Og det ble ikke bare delt i et østromersk og et vestromersk rike, men det ble delt i en mengde forskjellige nasjonalstater, men aldri beseiret. Og den romerske riksidé levde videre. Karl den store lot seg krone til Romas keiser. Det tysk-romerske keiserriket bestod gjennom mange generasjoner. Napoleon ville samle Europa og gjenreise det romerske imperium. Ved makt, men lyktes ikke. Mussolini og Hitler hadde det samme mål for øye. I profetisk betydning består Romerriket til endens tid, og historien til denne dag bekrefter til overmål at det har ikke fremstått noe nytt stort imperium etter det som historikerne benevner som det romerske verdensrike. Det er mange som har forsøkt å vinne verdensherredømme, men ingen har lyktes. Så står det videre i Johannes' åpenbaring kapittel 13, og nå i vers 3. Og jeg så ett av dets hoder liksom såret til døden, og dets dødsår ble lekt, og all jorden undret seg og fulgte etter dyret. Innledningen til kapittel 13 i Johannes' åpenbaring handler både om endetidens antikristelige rike og person. Vi har her å gjøre med en av skriftens mange dobbeltprofetier. Og det som står i vers 3, det gjelder i første rekke den antikristelige person, som på et tidspunkt i historien skal bli såret til døden, men bli levende igjen. Og hva som ligger i det uttrykket skal jeg komme tilbake til ved en senere anledning. Men dette har også noe med riket å gjøre. Og sett i et historisk perspektiv, så kan en i alle fall antyde at det er som om det romerske imperium likesom har vært såret til døden. Men det skal fornyes. Det er nesten som om det skal skje en slags oppstandelse. Den romerske riksidé som har levd gjennom historien,
skal bli virkelighet. Daniel så de 10 horn. Det gjorde også apostelen Johannes, men likevel med en tydelig forskjell. Daniel så bare 10 horn. Johannes så også 10 horn, men da var de kronet. Og nå befinner vi oss i endens tid. Og vi spør fremdeles, 10 horn, 10 konger, som er kronet. Hva betyr det? Og nå lar vi skriften svare. Vi leser fra Johannes' åpenbaring, kapittel 17, versene 12 og 13. Her får Johannes en forklaring av Gud. Og de 10 horn som du så, er 10 konger som ennå ikke har fått rike. Men de får makt. I endens tid, som konger, en time, sammen med dyret. Disse, nemlig de 10 kronede konger, har en tanke, og sin kraft og sin makt gir de til dyret. Som her er å forstå som den antikristelige person. Det har vært mange gjennom historien som har forsøkt å finne fram til og identifisere 10 konger innenfor området av det romerske imperium. Og her har det vært mye spekulasjon og mange ulike meninger. Men ingen har vært i stand til det. Naturlig nok. For det som blir åpenbart for oss i Johannes' åpenbaring, i kapittel 13 og i kapittel 17, er at disse 10 kronede konger opptrer samtidig. Vi har ikke her å gjøre med en kongerekke, der den ene regent følger etter den andre. Men samtidig skal det finnes 10 statsledere, om vi kan få bruke det uttrykket, som på frivillig basis gir dyret, endetidens antikrist, sin makt og sin kraft. Det er ikke slik at dyret ved hjelp av militære midler må beseire de 10 konger. Men i beundring for den demoniske genialitet som dyret representerer, gir de dyret sin makt og sin kraft. Og det er ikke bare de 10 konger som vil beundre antikrist i endens tid, men profetordet sier at all jorden undret seg
og fulgte etter dyret. Dette har ledet mange profetigranskere gjennom hele historien til å tale om at i endens tid skal det dannes noe som kan kalles for Europas forente stater. Hvis vi kan få bruke den språklige formuleringen. Dette er ikke noe nytt. Den første, så langt vi vet, som fremsatte denne tolkning var Hippolytus, som av noen er blitt benevnt som Roms biskop. Han døde i år 235. Hippolytus skrev en avhandling om Kristus og Antikrist. Og det er jo interessant at da denne mannen levde, så befant det romerske imperium seg på høyden av sin makt. Det var ingenting som tydet på at dette veldige riket skulle gå til grunne. Men Hippolytus, som gransket profetordet, han dristet seg til å si at imperiet vil gå til grunne, men skal gjenopplives igjen i de siste dager, i tilknytning til at Antikrist står fram på den historiske arena. Og denne tolkning er blitt fremholdt med mer eller mindre styrke og intensitet gjennom hele historien. Noen har trodd på den, andre har forkastet den. I dag er det jo mange mennesker som bare smiler, kanskje litt hånlig og overbærende, av denne påstand at dyret i åpenbaringen kan ha noe med EU å gjøre. Tidligere, når det ble talt om Romerrikets gjenoppstånd i de siste dager, så var det svært få som brydde seg om det i det hele tatt. Det ble oppfattet som svermerisk tåkeprat. Men når EU-debatten raser og engasjerer sinnene, og noen ut fra profetordet hevder at det kan være en sammenheng mellom dyret i åpenbaringen og den tendens til samling i Europa som nå finner sted, da heves røstene til protest. Jeg vil i den forbindelse bare spørre. Jeg er ikke i stand til å svare, men jeg spør. De som smiler av denne koblingen, hvor mye har de egentlig gransket i bibelske profetier? Kanskje en dag? En uke, en måned av sitt liv, det er det hele. Her finnes gudhengivne profetigranskere som har viet mange år av sitt liv til studium
av de hellige skrifter. Og som i ydmykhet og ærbødighet innenfor Guds åsyn har talt om dette som de øyner med troens blikk. Jeg er ikke rede til å si at EU er det samme som dyret i åpenbaringen. Men vi er på vei. EU er et skritt i retning av det antikristelige riket som skal bli en virkelighet i historien. Og før jeg da avslutter min tankerekke her i kveld, så vil jeg gjerne forsøke å si noe om den geografiske utstrekningen av endetidens rike. Grensene for det historiske Romerriket var ikke konstante, men ofte flytende. Og i det endetidsbildet som apostelen Johannes fikk se på Patmos, var ikke bare det fjerde dyr, Romerriket, men alle dyrene var på en måte med i det synet som Johannes fikk se. Det må innebære at det antikristelige riket i utgangspunktet må favne et større område enn det vi forbinder med et eventuelt Europas forente stater. Jeg skal senere komme tilbake til det antikristelige verdensrike i absolutt forstand. Antikrist skal jo bli verdens diktator, og da har vi ikke bare med Europa å gjøre. Men hvis vi nå tar med området for det babylonske riket, det medopersiske riket, det gresk-makedonske riket og det romerske imperium, og det var jo disse riker som apostelen Johannes så for sitt indre øye, da har vi å gjøre med et meget stort område. Romerriket favnet landene omkring Middelhavet. Det strakte seg til Svartehavet, til det Kaspiske hav, til den Persiske gulf. Her er områder som når til Eufrat, og lenger enn som så. Det jeg nå sier kan dere ta med en viss varsomhet. Men jeg vil antyde at endetidens antikristelige rike vil ikke være begrenset til Europa. Øst og vest vil komme sammen. Og her har vi jo å gjøre med store områder dominert av islam. Dessuten
var Israel en del av det romerske imperium. Daniel fikk se føttene på billedstatuen i Nebukadnesars drømmesyn. Her var jern og lere. Og jern og lere lar seg ikke forene. Det er en umulighet. Og det frambrakte svakhet. Det er mange profetigranskere som har hevdet at jernet står for diktatur, og leiren står for demokrati. Og det er stater preget av diktatur og demokrati som skal forenes så langt det er mulig. Og det vil jo ikke vare lenge. Jeg vil ikke gå imot en slik tolkning. Men før jeg avslutter, så har jeg lyst til å tilføye, hvis vi skal la skriften tolke seg selv, så langt jeg kan se, så finnes det ingen bibelsk begrunnelse for å hevde at jernet er diktatur og leren er demokrati. Lere? Hva er det i bibelsk språkbruk? Det vil jeg lese for deg. Profeten Esaias ba til Gud og sa: «Men nu, Herre, du er vår far. Vi er lere. Det er Israel. Og du, den som former oss, og et verk av din hånd, er vi alle sammen.» Og jeg minner også om den forklaring som profeten Jeremias fikk etter å ha iakttatt det som skjedde i pottemakerens hus, når det Karan gjorde ble mislykket som det kan gå med lere. I pottemakerens hånd så gjorde han det om igjen til et annet kar, slik som han ville ha det. Og Herrens ord kom til meg, og det lød: «Så skulle jeg ikke kunne gjøre med dere, Israels hus, som denne pottemaker, sier Herren. Se, som lere er i pottemakerens hånd, således er dere i min hånd, Israels hus.» Og du kan jo forestille deg hvor vanskelig det vil bli å forene islam med Israel. Men innenfor dette området så Daniel et lite horn skyte opp, som hadde menneskeøyne og en munn som talte store ord. Det er et profetisk bilde på endetidens antikrist. Og antikrist vil med sin geniale, demoniske utrustning klare å samle dette endetidens imperium
For fornyelsen av Romerriket betyr ikke at Romerriket skal fremstå i nøyaktig samme skikkelse som vi kjenner fra historien. Men det skal være det samme og likevel noe nytt. Og her vil Antikrist få en plattform til å oppkaste seg til verdens diktator. Neste gang vi samles, torsdag om 14 dager, og kanskje i flere møter fremover, vil jeg da ut fra skriften undervise nettopp om Antikrist. Hvem er han? Hva preger hans person, hans karakter? Hvordan blir hans løpebane? Hva vil han foreta seg i forhold til Israel? Innenfor hvilke områder vil han gjøre seg gjeldende? Antikrist har en stor plass, egentlig, i profetordet, og kaller på vår oppmerksomhet. Ikke for at vi skal tilfredsstille vår sensasjonslyst, men mer for at vi skal få impulser til å våke og vente og være rede. Og alt folket sa, amen. Amen.